Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så er jeg her med en produkter vi har brukt opp video. Vi har klart å somle opp igjen, vet du. Nå er det jo noen måneder siden vi gjorde det sist, så det var på tide. Ganske mye stash, så vi bare begynner. Første vi har her er Matrix Total Results So Long Damage Shampoo. Det er sjampoen som Pia bruker, og hun har brukt opp nå en flaske til. Og jeg har lagt merke til at det allerede står en full flaske til i dusjen, så hun skal fortsette å bruke den. Så har jeg brukt opp en Colgate munnskyld. Dette er det beste munnskyldet, synes jeg. Akkurat nå så bruker jeg ikke det. Men det er mest fordi at det her har ikke vært på tilbud enda, for jeg synes det er litt dyrt. Så jeg kjøper det helst når det er på tilbud. Så har Pia brukt opp en til av Neida, det er ikke den han heter. Han heter Macadamia Natural Oil Deep Repair Mask. Hjelp, det var vanskelig å si. Den her også har jeg lagt merke til at det står en ny en av i dusjen, så den skal hun fortsette å bruke. Så har vi brukt opp en body wash som jeg fikk til bursdagen min av Kent og Christine. Det her er Hennes & Mauritz Urban Verve Body Wash. Ok. Gjorde meg sikkert rein. Det var ikke det. Og den lukta veldig godt. Jeg trodde jeg kjøpte en til, men det var en helt annen lukt. Men det spiller jo ikke noen rolle. Så vi har også brukt opp den. Det her er Lemon Sapphire Body Wash fra Hennes & Mauritz. Den som dere ser var på tilbud, kostet 20 kroner. Men i hvert fall, igjen, lukta helt greit og gjør meg rein. Så da er jeg fornøyd med det. Så har Pia gått gjennom tannpasta som ingens business. Ja, det her er jo over lenge tid. Men vi har brukt opp to stykker, eller hun har brukt opp to stykker i hvert fall. Og det her er Colgate Max Fresh with Cooling Crystals Cool Mint. Tannkrem bruker man jo hver dag, så det går man jo gjennom mye av. Jeg har også brukt opp en av min favoritt tannpasta, og jeg var så lei meg fordi jeg trodde at jeg hadde ikke flere igjen av den her. Og så fant jeg fire stykker i skapet. Men det var et helt annet skap enn det jeg trodde det kom til å være, så det er ikke noe rart jeg ikke fant det. Men det her er Oral-B 3D White Brilliance. Det her er tannpastaen som jeg alltid pleide å kjøpe i London når vi var der. Jeg kom med halve kofferten hjemme med tannpasta. Men nå har jeg funnet den i Sverige også, så nå trenger jeg ikke å dra til London for å kjøpe tannpasta lenger. Så nå må jeg komme opp en annen grunn til å dra til London. Akkurat som man trenger en grunn, sier jeg bare. Så har jeg brukt opp den her. Det her er Redken Extreme Protein Reconstruction. Begynte med å være veldig fornøyd med den her. Og så når jeg hadde brukt halve flasker eller noe sånt, så oppdaget jeg det at det gjorde, altså håret mitt ble veldig tørt, og jeg følte ikke at det gjorde noe særlig for håret mitt. Men jeg brukte den opp, og kommer nok ikke til å kjøpe den igjen. Altså, det kan bare være det at håret mitt ble jo mye tynnere etter operasjonen, for jeg mistet en del hår, og da hjelper det ikke med sånne sprayer på en måte. Så den her kan helt klart funke veldig godt for andre, men meg og mitt hår var ikke den her særlig heldig med. Så Pia har brukt opp en The Body Shop Wild Argan Oil Shower Gel. Dette er favoritten til Pia, hun kommer helt klart til å kjøpe flere, helt sikkert når vi er i London i slutten av november. Og den lukter veldig godt, så jeg skal jo innrømme at jeg har sniket et par bruk av den flasken her jeg også da. Så har jeg brukt opp et munnskyllevann til. Dette er Sense Fresh Cool Mint. Helt greit sånn munnskyldvann. Jeg tror, hvor er det jeg kjøper det her enn jeg tror? Kan det være på, enten i Sverige eller på Europris, tror jeg. Så jeg har brukt opp en av sjampoen min. Denne sjampoen er jeg super fornøyd med, og kommer helt sikkert til å kjøpe den på nytt. Men akkurat nå så har jeg så utrolig mye sjampo, som jeg er nødt til å bruke opp. Så derfor så venter jeg litt med å kjøpe den her. Så har vi brukt opp en Got To Be Guardian Angel Heat Protectant Spray. Dette er fortsatt favoritten min. Pia er blitt veldig glad i den vi bruker nå, som er en sånn mathas-type ting som jeg kjøpte i København. Jeg prøvde å sjekke om jeg fant den på internett, sånn at vi eventuelt kunne bestille den. Fant den ikke noe sted, så vi går nok tilbake til den her ganske snart. Så Pia har brukt opp det som var favorittsjampoen hennes. Dette er Matrix Biolage Hydra Source Shampoo. Den har hun innsett at ikke er så godt for håret hennes. Så hun har sluttet å bruke den, men hun brukte opp det hun hadde da, bare for å sjekke liksom, eller bare for å få shampoo for penger, for å si det sånn, for de her er jo litt dyre. Så hun brukte opp en liten sånn såpe fra Yves Rocher. Det her er Red Berries.
Den her lukta så utrolig godt. Nå husker jeg plutselig ikke om vi hadde den på kjøkkenet eller på badet. Pia visker i badet, så vi hadde den på badet. Men den lukta veldig godt, men ble fort brukt opp, fordi han er jo bare sånn pitliten. Så jeg brukte opp favoritt Heat Protectant Spray min, og det er veldig synd, for den her tror jeg faktisk ikke de selger lenger. Jeg skal sjekke når jeg er i London i slutten av november. Men det her er Dove Hair Therapy Heat Protectant Spray. Jeg kjøpte den her forrige gang jeg var i London, tror jeg. Fordi at jeg bare fant den sånn tilfelligvis, men jeg tror ikke det er noe de selger lenger. Og det er veldig synd, for jeg var veldig fornøyd med den hårserien her. Men jeg titter, jeg gir meg ikke, jeg skal sjekke om jeg finner den. Så jeg brukte opp den her, det er Less is More Tangerine Curl Balm. Jeg, som regel så føner jeg håret mitt rett, så ikke jeg får krøller. Men de gangene jeg hadde krøller, så brukte jeg den her, og altså, den lukter veldig, veldig godt clementin da. Eller tangerine. Mandarin? Han lukta citrus i hvert fall. Så den var, og det var en sånn heat protectant i samme, så du trengte ikke å spraye, men det gjorde jeg alltid, bare for at jeg var litt sånn paranoid når det gjelder varmebeskyttende til håret mitt. Men lukte veldig godt, og gjorde at jeg fikk mer definerte krøller i hvert fall. Så har jeg også brukt opp en sånn skrubb som jeg kjøpte på Europris for ganske lenge siden. Den lukte kjempegodt, den lukte jordbær, og det var en sånn eksfolieringsskrubb, så han hadde masse sånne korn inni seg, som da gjorde at du skrubba av døde hudceller og sånt, så veldig greit. Så jeg brukte opp en Sephora Soothing Cleansing Milk. Den her hadde jeg i dusjen, og bare vasket ansiktet sånn når jeg dusja. Helt grei, ikke noe sånn whoop whoop, og ikke noe sånn heller. Så, hva kan jeg si? Helt grei. Jeg har brukt opp en Sanex Intimvask. Den her har vi fått i en glossybox. Og jeg synes den her er veldig grei. Jeg tror jeg har kjøpt meg en sånn også som står et eller annet sted. Jeg og Pia er nødt til å gå gjennom såpene våre, for vi vet ikke hva vi har, og vi har mye. Men helt grei, lukter egentlig ingenting, og får hele meg til å lukte friskt. Så da skal ikke jeg klage. Pia har brukt opp en Biotherm Deo Pure. Dette er en sånn deodorant som vi har fått av pappa når han har vært ute og reist, og den er veldig bra. Men de er litt dyre, så vi har mye deodoranter som koster mye mindre som vi heller kan bruke. Men vi har i hvert fall, Pia har brukt opp sin i hvert fall. Vi har også brukt opp en Naobai. Jeg vet ikke. Den. Les selv, som man sier. Dette er en moisturizing krem. Og en helt grei krem. Han lukter veldig godt, og han gir jo fuktighet til huden din, så man kan ikke klage. Den her også mener jeg vi har fått i en glossbox. Så har jeg brukt opp en sånn mini Colgate munnskyld. Den her brukte jeg lenge, og så fylte jeg opp igjen fra mitt som sto her hjemme, for jeg hadde det her med meg når jeg sov hos kjæresten for eksempel, eller når jeg var ute på reise og sånn. Men så gikk korken i stykker, og da kunne jeg ikke ha den oppi der, for da blir jo munnskyld utover hele væska. Og det er jeg ikke interessert i. Vi har også brukt opp en sånn pitteliten såpe som er av I Love Mango & Papaya. Den her lukter så utrolig godt. Og det gjør egentlig hele den der I Love-serien. Det beste er jo de der kjempestore flaskene som holder en evighet. Men den her lukter veldig, veldig godt. Og det er jo en sånn reisestørrelse, så vi kan alltid ta vare på flaska og fylle den opp når vi skal på reise. Men jeg mener å huske at vi har mange sånne små. Så, sorry dude, men du blir kassa. Og helt til slutt, det er en trist, trist dag. Jeg har brukt opp Tarte Lights Camera Lashes maskaraen min. Åh, det er en veldig, veldig trist dag. Jeg elsker den maskaraen her. Jeg elsker den, jeg elsker den, jeg elsker den. Litt maskara på leppene, jeg gjør ikke noe. Dette er den beste maskaren jeg har prøvd noen gang. Jeg har vært så utrolig fornøyd med den. Jeg har snakket om den i utallige favorittvideoer. Eneste stedet jeg vet at de selger den her, det er i USA. Jeg tror ikke man kan få tak i den i London. Jeg fikk den etter at mamma og pappa hadde vært i USA et år, og de var så snille og kjøpte den til meg i gave. Og nå har jeg brukt den opp, og jeg er skikkelig trist, men jeg klarte ikke å være, jeg var liksom sånn, førsten så var jeg sånn, å jeg må spare på den og sånn, og så ble jeg sånn, hvorfor det? Du liker den, bruk den. Det er det som er meningen.
Men nå har jeg kommet da til det tidspunktet at nå er den tom, og da angrer jeg litt på at jeg ikke sparte på den. Men sånn er det. Så nå er den tom og kan kastes, og det er en trist dag. Det var det vi har brukt opp nå de siste månedene. Vi vil gjerne få dedikere denne videoen her til Else Kåss Furuseth, fordi hun hadde så hyggelige ting å si om oss i saken som P3 skrev angående dokumentaren vi var i. Vi har linket den under her hvis dere har lyst til å gå og se på den. Tusen takk, Else, for det veldig hyggelige du sa. Det satte vi så utrolig pris på. Og her er en produkt vi har brukt opp video som er dedikert til deg. Tusen takk for at dere så på, alle sammen. Kom igjen i morgen for en ny video, og så snakkes vi. Ha det!